I helgen var det landsmøte i Arbeiderpartiet, og du, Otto, har bedt om å få si noen ord i den anledning. Det har jeg. Helgens landsmøte i Arbeiderpartiet, det gjorde i hvert fall veldig sterkt inntrykk på meg. Jeg sitter igjen med et stort spørsmål. Hvordan havnet Arbeiderpartiet egentlig på historias skraphaug? Her nytter det ikke nemlig å skylde på Torbjørn Jagland. En manns tvangsnevroser kan ikke velte et helt parti. Den virkelige kreftsfølelsen i organisasjonen, det er nok dessverre Arbeiderparti-kvinnene. Disse kjønnskvoterte middelmådighetene som aldri hadde overlevd en dag ute i det virkelige liv. Det er med sorg jeg registrerer at de skytrukne stolene i Folkets hus, som tidligere ble hedret med Håkon Lies brede hofter og Gerhardsens knoklede rumpe, nå blir skjendet av de vasstrunkende skinkene til kaklende AP-kvinner. Så fort de åpner kjeften, så hører du et smakk nede under kjoletøyet, og så har vi full vakuumkobling mellom blåhvite cellulitter og skytrekk. Da er det for sent å bli kvitt dem. Dette er ikke noe angrep på damer generelt, for all del. Jeg er tvert imot veldig begeistret for kvinner. Dere er veldig gode å støtte det til på fuktige narspill, for eksempel. Men når man ser den kjønnskvoterte Marit Nybakk uttale seg om at vedvarende bombing av Afghanistan vil føre til likestilling for landets kvinner, ja, så må det være lov å anta at den syntetiske hårfargen hennes allerede nå har trengt seg gjennom hårrøtten og er på god vei inn i hjernegrøten hennes. På samme måte med Sylvia Brustad, hun lever jo i den villfarelsen at man kan pugge seg til politisk tyngde. Det er helt feil. Den eneste måten å få politisk tyngde på i Arbeiderpartiet er å ligge med Einar Gerhardsen. Og sånn sett så er det vel bare Torbjørn Berntsen som er kvalifisert på det området. Den eneste av damene i Arbeiderpartiet som jeg faktisk mener fortjener en plass i rampelyset, det er Hill Martha Solberg, men da først og fremst på grunn av en veldig interessant frisyre. Hadde hun fått på seg et Elvis-kostyme, så ville hun nådd langt i en hvilken som helst lookalike-konkurranse. Dere AP-kvinner er helt besatt av det innbilte sexpresset dere mener dere er utsatt for. Dere møter opp i fest draperte gamle skolegardiner, og med rått tilhogde tresmykker som minner mest om redskapet man brukte til å fremkalle illegale abort i gamle dager. Og likevel tror dere at vi menn har lyst til å rive trusene av dere så fort sjansen bryr seg. La meg bare få opplyse dere om én ting. Det å gi seg kast med de store, rommelige bomullsekkene dere har under stakken, er omtrent like erotisk som å rive presenningen av en bil. Det eneste som kunne få meg til å røske trusa av en AP-kvinne, det måtte være et akutt behov for å tørke fuglemøkk av skinnjakka mi. Så, da er det bare å gratulere, jenter. Det hverken Hitler, Quisling eller Carl I. Hagen greide, nemlig å ta dekket på Arbeiderpartiet, det greide dere såkalte AP-kvinner på et drøyt tiår. Den eneste trøsten jeg kan komme på er tanken på alle de gode minnene fra Arbeiderpartiets storhetstid som ligger trygt forvart i posene under øynene til Oddvar Nordli. Tusen takk. Solveig og Tore, vi er tilbake neste torsdag til samme tid. Ses da.